100. Hundre. Prilozi. Adverb. Već jednom, još nikada. Noen gang, aldri. Jeste li već jednom bili u Berlinu? Har du noen gang i Berlin? Ne, još nikada. Nei, aldri. Netko, nitko. Noen, ingen. Poznajete li nekoga ovdje? Kjener du noen her? Ne, ne poznajem nikoga ovdje. Nej, ja kjener ingen her. Još, ne više. Eno, ikke lenger. Li još dugo ovdje? Skal du være her ennå en stund? Ne, ne visse dugo ovdje. Nei, jeg skal ikke være her lenger. Još nešto. Visse. Litt til. Ikke noe mer. Vil du ha litt til? Nei Nei takk, jeg vil ikke ha mer. Još Allerede noe? Ikke noe ennå. nešto Har du allerede spist noe? Ne, još